Så dette er hele jobb, og det er en primary, og så har vi en backup på alle jobbene. Så vi har en innestreng som er leiestyr, og så har vi en liner som er salgsutstyr. Jonas Stien er førsteårslæring i komplettering og får god hjelp av en erfaren veileder. Stien har fått opplæring i bruk av stropper og traverskranekjøring i HMS-faget på brønnteknikklinjen. Han vet hvordan rør skal festes og hvilke stropper han skal bruke. Han har også fått opplæring i trøkkkjøring som er nødvendig på verkstedet. Ta og smøre litt gris på. Alle gjengene som skal skrus sammen må smøres med gjengefett, grease, for at gjengene ikke skal ødelegges i sammenskruingen. I tillegg er det viktig å justere rørene mot hverandre for at sammenskruingen skal gå greit. Ja. Han er litt større enn jeg har gjort det fortsatt. Tar du en liten justering på han da? Sånn? Ja. Han var mye lettere. Ja. Det er viktig å ha det beint for å få gjengen til å gå fint innpå. Hvis du får motstand på veien og at han begynner å stoppe, så må vi gjøre en liten justering på PPR-en igjen. En liner skrus sammen av ulike rør, som hver har sin funksjon i brønnen. Liner kjøres og settes i brønnen ved hjelp av en innvendig servicestreng som trekkes ut når lineren er installert i brønnen. Alle komponentene monteres til ett assembly i verkstedet. Den på først. Den skal på først, for den skal på fra den siden her. Så har denne skjæringen her to dimensjoner. Du har 10 etter kvart på den siden, og så har du 9, 5, 8, 3 på den siden. Den å legge på toppen sånn. Løfter vi den over. Og så stikker du den andre inn i. Stien får god veiledning, og det er et godt samarbeid mellom de to. Stien skrur og monterer mye selv, for han må forstå hvordan utstyret virker når han skal reise offshore for å installere det i en brønn. Det er viktig at Stien bruker personlig verneutstyr i arbeidet. Det beskytter ham mot små og større skader, og kan også forhindre utvikling av allergiske reaksjoner. En sånn sjøskru har 1300 kilo. Han skjærer helt på slutten når du releaser hulet. Når du skal ut? Ja. Det er for at du skal få indikasjon på dekket, på flåren. At du har releaser? At du har releaser. Yep. Så kan du skrive inn skruene som dokumentasjon på jobben. Så står jo newtonverdien på skruene. Ja. Og dokumentasjon er det viktigste på hele jobben. Når utstyret er skrudd sammen til et assembly, føres det til en torkmaskin som skrur gjengene med det momentet de skal ha. Dette skal hindre lekkasje i gjengene og forhindre at delene faller fra hverandre i brønn. Alle momentene skal være innenfor en gitt verdi og dokumenteres skriftlig i jobbdokumentasjonen til kunden. Alt må trykktestes for å bli godkjent til installasjonen i brønn. For testen monteres det testsub på utstyret, slik at det blir tett i begge ender. Låst den der nå.
I testgraven det montert et kamera, og det varsellys på utsiden, for å hindre at folk går inn når utstyret trykksatt. På utsiden styres trykktesten på et eget panel. Trykktesten skal dokumenteres skriftlig. Ja, så tar du 15 minutter herfra. Når utstyret og dokumentasjonen klar, pakkes utstyret i en godkjent basket for å sendes offshore. Det viktig at utstyret sikres godt for transport. I basketen legges både primary og backup assembly som sendes til jobben.